Bevis på profetskap og tegn på profetskap. Den hellige Koran. Yahya ben Aktham sa, mens Ma'mun var en prins da, hadde han en samling for debatter. Så kom det blant folk en jøde, som hadde pene klær, fint ansikt og god lukt. Yahya sa, jøden hadde en elegant tale, og når forsamlingen ble opphørt, tilkalte Ma'mun jøden og sa til ham, er du en israelitt jøde? Han svarte ja. Ma'mun sa, kom til islam, så skal jeg hjelpe deg. Og han lovde han en fordel dersom han ble muslim. Jøden sa nei, jeg følger min og forfedrene mine sin religion. Deretter forlot jøden. Yahya sa, etter et år kom jøden tilbake som muslim og snakket om fiqh, islamisk rettsvitenskap og hadith med den beste tale. Etter samlingen ble avsluttet, tilkalte Ma'mun jøden igjen og sa, er ikke du han som var her tidligere? Jøden sa jo. Ma'mun sa, hva er grunnen til at du ble muslim? Jøden sa, hør og si Allahu Akbar. Da jeg forlot samlingen den dagen, ville jeg undersøke disse religionene, og jeg har en veldig fin skrift. Jeg begynte med Toranen og skrev 3 kopier av den. Og jeg fjernet noe og la til noe. Deretter tok jeg den med til synagogen og solgte bøkene, og de som kjøpte bøkene brukte ikke tid på å lese eller undersøke dem. Deretter begynte jeg med evangeliet, det nye testamentet, og skrev 3 kopier. Jeg fjernte noe fra den og la til noe. Deretter tok jeg den med til kirken og solgte dem der. Og kjøperne hverken leste eller undersøkte dem. Deretter gikk jeg til Koranen og skrev 3 kopier av den, og tok den med meg til boktrykkeriet. Og de sa at de ikke kan ta den imot før de undersøker og leser den. Da fant de feilene i den, både det som var fjernet og lagt til. Da reiste de seg og brant dem, og de drepte meg nesten. Og da skjønte jeg at denne boken er beskyttet av Allah, og dette var grunnen til at jeg ble muslim.